Yes, da har vi blitt utfordret av en som heter Jarle på Kristiansand til å bade. Og ja, det synes jeg var både gjort. Ja, du kan gjerne le. Det, vi er i desember, snart januar, det er jæklig kaldt. Ja. Og vi skal bade på Hellestøstrandet. Men vi kan ikke gjøre annet enn å bare hoppe i det. Jeg vil gjøre på Kjærping, hvis jeg stemmer på det. Jeg vet ikke med deg. Tør du? Nei, jeg tror jeg ble på det. Jeg er så sta at jeg hadde gjort om man bare 10 minutter skal. Nei, det hadde du ikke. Jo, det hadde vi ikke. Det hadde vi ikke gjort. Takt med kål i gris. Nei, nei, nei. Nei, du hadde ikke gjort det. Hadde du offert 10 minutter for det? Ja, da. Hæ? Det hadde jeg. Ok, men da er det jo ingenting annet enn å gjøre enn å bare hive seg ned i. Altså, jeg har lyst til å komme hjem i dusjen. Det var bada, eller også gi penger til en dyrerettighetsorganisasjon. Ja. Årlig takk! Du vil heller bade enn å gi kroner. Jeg har gitt penger. Jeg har gitt penger og gir fast penger. Nei. Du vil heller bruke penger. Slapp igjen, så skal jeg ta oss holde hovedet ditt under vannet der ute. Oh, ja, ok, nei, vi får gå ned da. Forrige gang så var det jo sånn at det verste var det var opplevd, og måtte nesten amputere lemmer. Men jeg har jo lurt på hva lemmer du snakket om, det var den ene lemmen mellom beina dine. Ja, ja. Eller om det var noe annet. Den skrumper vel sånn inn. Ja, ja! Ok, dette var helt jævlig. Jeg hater Jarle. Faen, altså. Helvete. Til en dyreorganisasjon. Se om de tøffene til banen. Yeah.
innen 5. januar skal de ha vært i og bada. Lykke til!